Hei, alle sammen. Velkommen igjen. Denne gangen skal vi snakke om massetetthet. Og for å forstå begrepet har jeg tegnet to terninger. En svart og en blå. Den svarte tilsvarer et stoff, som jeg kaller stoffnummeret, og den blå et stoff nummer to. Massetetthet sier ifra hvor tett er partiklene i et stoff? Så hvor mye plass er det mellom disse partiklene? I stoffen, for eksempel, det er lite plass, lite mellomrom mellom partiklene. Så det er mange av disse, og de er veldig tette sammen. Ok? I stoff 2 er det mye mindre antall partikler fordi det er mye plass mellom disse. Det vi kan si at massetetthet MT, og vi skal si at vi skal bruke det etterpå, massetetthet i stoff 1 er større enn massetetthet i stoff 2. Stoff 1 er større enn massetetthet i stoff 2. Okay. Det er flere partikler i stoff 1 enn i stoff 2 for samme mengde volum. Okay. De er akkurat like stor, disse to terningene. Okay. Bare i stoff 2 er det mange færre partikler fordi det er mye mer mellomrom mellom partiklene. Da er de mindre tett sammen. Ok? Så noe som er en tetthet som er større enn en annen, vil si at for samme volum er masse større. Ok? Så det vil si at masse til stoff 1 er større enn masse til stoff 2. Men vi vet det bare fordi det er akkurat samme volum. Hvis det hadde vært to forskjellige volum, kunne vi ikke ha konkludert dette der som jeg setter med kanter, med rammer. Bare fordi det er akkurat samme volum. Ok? Så vi går massetetthet. Vi skal bruke bokstav D for det, fordi på engelsk er det density. Ok? Vi må ha masse for å regne massetetthet, og masse det skal være med liten n, så pass på å ikke blande forkortelse for masse med liten n og forkortelse for meter, som er en målenhet for lengde, og volum, som er med en stor V. Og ikke en liten v som fart. Nå, hva sier massetetthet? Massetetthet sier at for å regne massetetthet, vi må dele masse med volum. Ok? Og at hvis masse er i gram, da det lettere for meg å ha volum i kubikkcentimeter, for å ha massetetthet i gram per kubikkcentimeter. Hvis masse er i kilo, da er volum enten i kubikkdesimeter eller liter. Det er akkurat det samme. Så da får jeg det i kilo per kubikkdesimeter eller i kilo per liter. Ok? Så nå vi skal se noen eksempler som er fra boka. Hvor mye veier en blu klump på 12 kubikkcentimeter? Massetetthet til blu er under 11,35 gram per kubikkcentimeter. Ok. Før vi skal gjøre det, det er veldig viktig at dere vet hvordan vi regner
mastetet. Så mastetet har vi sett at det er masse del på volum. Nå jeg tenker at tenkt at vi har en masse på 200 gram, okay? Og vi har en volum på 400 kubikcentimeter. Volum, og her er det masse. Så for å regne massetett til dette stoffet, da må jeg dele masse med volum, det vil si 200 gram, del på 400 kubikcentimeter, og 200 del på 400, det er 0,5, og det er i gram kubikcentimeter, så gram per kubikcentimeter. Ok, hva betyr 0,5 gram per kubikcentimeter? Det vil si, hvis jeg skjærer eller jeg deler dette stoffet i kun terningene som er 1 kubikcentimeter store, får jeg 0,5 gram for hver av disse terningene. Så hver terningene som jeg deler opp dette stoffet i, veier 0,5 gram. Det vil si 2 kubikcentimeter veier 1 gram, dobbelt så mye. 3 kubikcentimeter veier 3 ganger så mye, 1,5 gram. Og så videre. Ok? Så, mastetett er masse delt på volum. Ok. Hva hvis jeg må finne masse nå? Som er i rød. Hva må jeg gjøre for å finne masse? Hvis jeg må finne masse i en oppgave, da må jeg finne formel der masse står alene på sin side. Og jeg ser at V står på samme side og med deling. Det vil si at jeg skal flytte V på andre side. Og når vi flytter en bokstav, en faktor som er delt på høyre side, blir det ganging på andre side. Det vil si at mastetett ganger volum er lik masse. Ok, jeg flytter V som er med deling i forhold til masse på høyre side. Jeg flytter til venstre side, blir det ganging. Ok, og da får jeg mastetett ganger volum er lik masse. Nå, hvis jeg vil finne volum her i blå, jeg ser at jeg må ha V alene på sin side. Og da må jeg flytte mastetett på andre side. Og hva er det jeg får? Så det er volum som er alene på sin side. Mastetett i forhold til volum er med gangen. Så når jeg flytter på andre side, det blir deling. Så det blir masse delt på mastetett. Så da har vi våre tre formlene. Mastetett er lik masse delt på volum. Masse er lik mastetett ganger volum. Og volum er lik mastetett delt på masse. Beklager, masse delt på... Nå jeg gjør det feil. Jeg gikk litt for fort. Masse delt på mastetett. Ok? Så da er jeg ferdig med mastetett. Takk for meg.